Det bare en eneste grunn til at vi får lov å være her hvert eneste år. Virkelig får lov å nyte det som vårens vakreste eventyr. Mannen heter Frode Fagerli, og mannen har skapt det villeste arrangementet jeg vet om. Frode, først og fremst, gratulerer med dette arrangementet. Tusen takk for det. Hva var det som I det hele tatt startet ideen om å lage et NM I poker for forutsetningene og oksylette? Nei, jeg var jo med å drive en klubb I Oslo da, hvor vi spilte turneringer tre ganger I uka. Og så begynte jeg å lage noen rangeringssider på nett og sånn, og så baller det på seg med forumaktivitet. Og da begynte det å spre seg rundt omkring I Norge, og så inviterte vi alle ned til å spille en turnering da, som ble Norgesmesterskap I poker. Det var I 2002. Hva synes du det morsomste med å få plass I Bratislava? Hva det som skiller denne location fra det vi har vært med på før? Nei, vi har jo vært kjent for å flytte litt rundt da, men nå ble vi støkk I Dublin I 10 år, og så ble vi tvunget til å flytte derfra, så måtte jeg finne et sted, så nå vi på Carl Casino her I Bratislava. Ja, du må bare prøve å finne steder som store nok til å kunne arrangere. Tenker vi kanskje at det her kun liksom Mr. Poker fordi at han skaper moro for alle oss andre, men han jo egentlig en ekte table captain som vi ser av t-skjorten her. Kan du ikke bare fortelle litt om hvordan det har gått så langt I årets NM for deg, Frode? Ja, planen var egentlig ikke å spille da, for å begynne med det. Men så røyket jeg første runde I Heads Open. Jeg kom på finalebord I 8 game, og så kom jeg på 29. Plass I PLO. Så røyket jeg ganske tidlig fikst. Men nå I dag det main event, da, så får vi prøve igjen. Han har bare et finalebord, han får det til å høres ut som om dette har vært en crash and burn hele veien. Men det kanskje det vi vant til av Frode Fagerli. Han skaper de villeste resultatene, både på bordet, men kanskje viktigst for oss andre, utenfor bordet.